men har vært på pallen ved et par anledninger. Det vil være en stor overraskelse om han skal rykkes i dag. Om det ikke teller som en verdenscupseier, så er det like stort. Petterson er nok litt farligere enn det han kanskje trodde på forhånd, og gjorde en bra semifinale her. Fulgte greit helt inn til døra. Tore Fossli, suveren seier i semifinalen. Nå går han for sin første internasjonale seier. Verdensmesteren fra i fjor, Petter Northug. Aldri har han vunnet sprint her i Koh Samoa. Han har vært nummer to ganger. Han hadde heller ikke vunnet mesterskapssprint da, før han vant i Falun forrige vinter. Skal det bli en Ruka trippel? En ja. Tredje strake sprintseier for Erik ja. Brandstad. Denne minitoren her kalles jo faktisk for Ruka trippel. Det kan jo gi dobbelt mening for Brandstad hvis han vinner nok en gang. Ja, og så Emil Jønsson da, som ofte har vært plaget av skader og usikkerhetsmomenter her i Koh Samoa. Nå er han i finalen, nå er han frisk og nå er han pigg. Han pleier å være veldig raskt ute, Emil Jønsson. Ja, det var han der også. Høy på grensa tidlig ute. Og så skjøter han seg inn foran Eirik Brandstad, bytter spor der og tar teten sammen med Turvo Fossli. Det er de to raskeste i front igjen. Northug velger samme taktikk og legger seg bakerst. Mens Brandstad velger en mellomtaktikk. Han legger seg omtrent midt i feltet. Da han vant her i fjor, Brandstad, så tok han jo kommandoen tidlig. Var først inn i siste langbakken, for eksempel. Stor spenning i feltet nå. De holder seg unna hverandre i den vanskelige svingen der, og så er det inn i den første motparten. Og Northug, han har gode ski, han kommer seilende bakfra i god fart. Velger å ta ryggen til Brandstad der, mens Turvo Fossli, han utnytter det at han har kommandoen. Ja, jeg tror at Northug prøver den varianten med å sprenge den siste bakken som han har gjort mange ganger før. Men Brandstad ser nå at han har muligheten til å ta teten ved å ha innersving på toppen og kjøre ganske hardt inn i bakken her. Ja, man kommer ikke helt først ut av den svingen. Det er Turvo Fossli som tar den. Men det der Theodor Pettersson gjør der er en sjanse for han går over tuppene på Brandstad. Han får den plassen av Brandstad, men det er jo egentlig ikke lov da. Du skal gi plass der. Han presser seg nesten inn. Og Northug bakerst. Jønsson nest bakerst. Det er to av de som har imponert opp bakken der. Ved siden av Turvo Fossli i spiss. Men vi har sett mange ganger før her at folk har gått fort inn i bakken, stivnet på toppen og blitt passert på toppen. Njul er en joker, har ryggen til Turvo Fossli her, amerikaner. Og så kommer Erik Brandstad seilen, og det er langt opp nå for Northug. Ja, han må virkelig sprenge her, og Turvo Fossli gjør han som i semien, så kan han riste av seg alle. Jønsson virker helt ferdig. Turvo Fossli har 50 meter til toppen nå. Står han hele bakken opp, så har han tidenes mulighet. Ja! Det går bra forløpig. Erik Brandstad småglipper litt. Northug har ikke fått kopp bra inn turboen. De seiler litt innpå nå. De kommer mot slutten av bakken. De gir seg ikke. Men Turvo Fossli, han har en ganske solid ledelse. Tre norske teten og nærmere en seier har Sondre Turvo Fossli aldri vært i verdenscupen. På dette korte oppløpet, men Brandstad, han kommer susende på andre plass rett foran Northug. De er ikke langt bak. De spurte jo seieren her i fjor. Sondre Turvo Fossli kan ikke ta på dette. Han har 15 meter. Han var reserve i VM i fjor. Han var reserve her. Han slår tilbake for en revansje og vinner sitt første internasjonale renn foran Eirik Brandstad og Petter Northug. Hele pallen er norsk. Vi får trippel norsk i premieren her. Og Sondre Turvo Fossli setter Hokksund på skikart igjen. Følger opp Thor Håken og Geir Holte fra tidligere tider. Ja, det var fantastisk. Vi har ventet på den seieren i et par år. Han har vært det største sprinttalentet vi har sett i Norge kanskje noen gang på grunn av sin hurtighet. Og nå står han. Ja. Finalen, en av de hardeste løypene i verdenscupsirkus. Det er nettopp det. Dette er et tung løype hvor det ikke er nok å ha sprintegenskaper. Man må ha bunnsolid kapasitet også. Og Brandstad slo Northug i spurten, men denne gangen var det en annen nordmann som var enda raskere. Han var rett og slett ikke med i kampen om seieren til slutt, Brandstad, men et lite stikk til Northug. Northug klarer seg best av favorittene og er med tanke på sammendraget denne helgen i en strålende posisjon. Ja, Fredrik Aukland. En kar fra Hokksund her, Turvo Fossli, helt til topps for første gang. Hva sier du da? Er Sondre Turvo Fossli imponerer ekstremt stort med det han gjør her i dag.
går jo en kjempegod prolog, og så bare utvikler løpet på den måten han gjør. Også det å holde nervene I ro og klare å prestere det han gjør på siste etappen her, det I finalen, det ekstremt imponerende. Og det jo ikke noen smågutter han kjemper mot, han vinner overlegent. Fantastisk. Ja, virkelig morsomt å se. Jeg tror Nordtug ganske fornøyd med å være på pallen I dag, I og med at mange sammenlagt kandidater ryker allerede I prologen. Turvald Fossli nok denne dagen han har siktet seg inn mot, og veldig tvilsomt om han går noen flere løp her I Roka. Sondre Turvald Fossli leder sammenlagt etter en av tre dager da. Men det var denne sprintseieren han kom hit for. Kom inn da tidlig I uka når Ola Wiggen Hattestad merket at det skjedde ting på hjemmebane, at det var fødsel på gang. Da kom Turvald Fossli inn på laget. Og vi kan I hvert fall trygt si at superreserven slo til her, og denne mannen her da, som vant I fjor måtte se seg slått av Turvald Fossli. Selv om han selv spurtet ned Petter Northug. Ranstad på pallen her. Fjerde strake året han på pallen her. Det bra. Og svenskene ble litt borte mot slutten her. Både Emil Jönsson og Theodor Pettersson hadde ikke nok å svare med på siste del av finalen. Pettersson var bra med her, så var det litt sånn klabb og babb og litt tett rundt svingen der. Hindrer kanskje Erik Brandstad litt I den svingen også, Theodor Pettersson. Men I denne bakken det ingen tvil den som går fortest på ski. Cirka 15 sekunder det mellom Petter Northug og Martin Jonsrud Sundby I sammendraget. Det skal vi også ta med oss når vi går til Ida. Ja, her står en hoppe.